Ja, det. Skal vi gjøre noe? Gjør den her. Ta oss og logg av. Da er logg av. Logg av. Logg av. Hva er logg av? Vi må rydde her nå. Her er det 10 år i midten med drinken her. Sånn. Nå, ta du der hjemme. I helvete, det er tomt og drinken. Ta meg, nå er det skitt. Da, hjemme. Sånn.